Hei, mitt navn er Linda Mahala, og jeg er den syvende mest kjente kvinnelige komikeren i Sør-Norge. Folk sier ofte, Linda, er det vanskelig å kombinere showbiz-livet med en klimavennlig livsstil? Vel, la oss se på det. Vi står utenfor Queens Pub, og jeg skal møte min beste venninne Stine for en girls night out. Vi skal snakke om mote, gutter, guttemote, men også viktige ting som klimaendringer. Bli med da vel! Stine! Hei! Er du klar for en girls night out? Vi er beste venninna di! Jeg er jo bare naboen din da. Har ikke iPad, nei, må våge. Jungel for å lese aviser. Men jeg leste fire den. Fire shots. Shots? Jeg skulle ikke vite ikke. Stine, nå må du bestemme deg snart. Typisk deg og våre. Ta en sånn biff-tallerke, da. Biff? Ikke akkurat klimavennlig å spise biff. Skal vi heller bestille hamburger? Hårspray, ja. Ikke akkurat klimavennlig. Dessuten så kan de gi deg herpes. Hallo. Du drikker litt sånn kortreist øl. Litt sånn klimagutt. Du visste sikkert at hvis man er flere stykker som dusjer sammen, så sparer man miljøet. Så var det ingen på jobb som ville være venner med meg. Men du, vi går videre der. Nei, vet du hva? Jeg har en halv flaske vin hjemme i kjøleskapet. Men du kan gå dit. Kjøleskap er ikke akkurat miljøvennlig. Kanskje jeg skal være med deg og kaste det ut. Jeg skal bare si sånn til kameraet hvor de må gå på nett. Det er viktig med klima og miljø, og det vet kanskje ikke du så veldig mye om, men det er jeg. Gå inn på... Faen! Stine! Du bommer kanskje litt på hele denne klimagreien, eller hva, Linda? For de korrekte faktene, besøk www.globalreading.is/here.